få ett pris och sen bara få prata ut rakt ifrån hjärtat. Att dela ut ett pris, det är jobbigt. Allting byggs på att man ska skriva ett manus och sen ska man prata efter det man har skrivit. Det är inte enkelt. Men nu till någonting annat. Idrott är jätteenkelt och det är jättelätt att bli stor. Det är bara att se på mig och Björn här. Vi är små men ändå blev vi stora i vår idrott. Och Björn gjorde det på sitt sätt och jag gjorde det med min stil. Så har också de damer som är nominerade gjort. De har blivit stora på sitt eget sätt som de har gjort. Nu för att ni ska förstå, så varsågod Björn. Ja, vi har fått den store ære å dele ut prisen til årets kvinnelige idrettsutøver. Og den henger høyt, for bare hør hvem de nominerte er. Alle sammen holder verdensklasse i sin idrettsgren. Og de nominerte er Tora Berger, topp 4 gull i VM. Med 2 sølv i tillegg er hun den første skiskytter noen gang som har tatt medaljer i samtlige 6 konkurranser i rett og samme. Marit Bjørgen opplevde nytt rekordår i 2013 med 4 gull og 1 sølv på sine 5 distanser i VM. Med til sammen 10 VM-gull i karrieren passerte hun også skilegenden Bjørn Dæhlie. Therese Johaug fikk med seg 2 gull, 1 sølv og 1 bronse fra VM i Valdresfjemme. I Tour de Ski ble hun nummer 2 sammenlagt, og vant den avsluttende etappen i Monsterbakken for 4. gang. Susanne Pettersen har nettopp lagt bak seg sin beste sesong i Brasilien. Svær nær ved å bli den første nordmann som topper verdensrankingen i golf. Tiril Sjåstad Kristiansen debuterte som senior i sist vinter. En debutsesong som ga slopestyle-gull i X Games i Aspen i januar. Hun var konkurransens yngste deltaker med sine 17 år. Her kommer tårene også! Kjulkitta. Oi. Her står det. Årets kvinnelige idrettsutøver. Tutta Susanne. Drive med det jeg synes er morsomt her i livet.
Et super team ledet av Karola Killingstad, som sørger for at det ikke er noe energilekkasjer. Så jeg kan faktisk bare sørge for å få den ballen i koppen og færre som blir slag. Norges Golfforbund og Lurpetoppen som legger alt det sportslige til rette for min del. Men kanskje mest av alt til det norske folket, til publikum her i dag, som nå virkelig begynner å få øynene opp for golf. Jeg håper så mange unge som mulig rundt det lokale samfunnet kan besøke nye golfklubber og bli inspirert. Golf er en fysisk og psykisk krevende idrett, men utrolig morsom. Så tusen takk for meg, og tusen takk for prisen. Tusen takk til verdens beste skiskytterlandslag som sitter her. Vi er i form, og vi kan love veldig gode resultater i Sochi. Tusen takk.